Veldig fint å være her i kveld og høre denne herlige sangen. Og så er det så fint at det er tekster som har et budskap. Så det kjenner vi er noe som går rett inn i hjertet vårt. Og det er jo ikke noe i veien med samklangen mellom Tommy Fredriksen og Salig Blanding. Så vi er veldig glad for det. Jeg er i hvert fall veldig glad for det. Og så er jeg glad for at jeg har da en bror fra Larvik her. Sigrun og jeg har jo vært forstanderpar i Larvik og opplevde en rik tid der. I 1980 så hadde vi fellesmøter i Larvik med Sigvart Wallenberg. Og det ble veldig spesielt. Møtene var i Larvik kirke, og det varte og rakk uke etter uke. Og mange, mange ble frelst. Det var en besøkelsestid. Og Guds ånd var så sterkt til stede at faktisk folk, når de kjørte på E18 utenfor byen, så noen kom i syndenød og måtte kjøre til side og stanse, for atmosfæren var så sterk. Og Gud er den samme. Han kan gjøre det igjen. Det er jo 43 år siden. Men Gud er den samme, og jeg gleder meg over å høre det som skjer nå i Kentucky, i USA. En vekkelse som bryter fram. Du vet, det er noen forstår seg på det da, som begynner å analysere og kritisere og... Og man har et underlig navn på en del av det som skjer, vet du, man kaller det for nar. Ja. Og en del av de som sier det, vet du, de kunne ha en ære til foran. Så det er hva jeg mener om det. Det er selvfølgelig et stort problem at det er for mye vekkelse. Og at det er studenter som dag og natt er med og ber til Gud og priser Herren og samles uke etter uke. Vi må ha mer av det. Og jeg er veldig åpen, veldig åpen for hva Herren vil gjøre også i vår tid. Det er to veldig sentrale begreper jeg har tenkt å dele litt om. Vi har hørt så mye allerede. Og da blir det en overskrift: av nåde ved tro. Av nåde ved tro. Efeserbrevet, det andre kapittel, vers 8. For av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. Nåde og tro, det er to nøkkelord i det kristne budskap. Og det er viktig at de sannhetene vektlegges balansert. For de henger sammen. Nåden er knyttet til Jesu forsoning. Troen er knyttet til Guds ord. Og derfor så kan vi si nåden kommer av Jesu forsoning, og troen kommer av Guds ord. Og en annen måte å si det på er at nåde er måten Gud gir på. Tro er måten vi tar imot på. Alt vi får av Gud er av nåde. I Johannes evangeliet 1, vers 16, så står det: av hans fylde har vi alle fått, og det er nåde over nåde. Det kan oversettes med at nåden står i kø over vårt hode. Det er det enestående med Guds nåde, er at når du tar imot en nåde, så åpner det for en ny nåde. Og det er ingen ende på det. Og frelsen, den er av nåde.
Det sto her i vers 8, av nåde er dere frelst. Det er ikke deres eget verk, men Guds gave. Og det utdypes i det 9. verset. Det hviler ikke på gjerninger for at ingen skal skryte av seg selv. Det er et annet sterkt begrep som denne nåden fører med seg, og det er rettferdiggjørelse. Og det er et praktfullt uttrykk, for det beskriver hva som skjer når man tar imot Jesus. Når man får oppleve den frelsen som er av nåde, så blir man rettferdiggjort. Og ofte er det sånn med disse bibelske begrepene at hvis du leser dem langsomt, så får du betydningen rett, ferdig, gjort. Det er av nåde. I Romerbrevet, det 3. kapittel, så står det i vers 24, men ufortjent og av hans nåde blir de erklært rettferdige på grunn av forløsningen i Kristus Jesus. Det er det som skiller evangeliet ifra religion. Det er nettopp dette at man blir rettferdiggjort for Gud. Selv om man har syndet og er en synder av natur, så kan man av nåde bli erklært rettferdig. Ikke på grunn av noe vi har gjort, men på grunn av forløsningen i Kristus Jesus. Og så er det så mye sterkt som du kan få oppleve når jeg tok imot Jesus og fikk personlig frelsesvisshet, så vil jeg si at jeg nesten umiddelbart så ble jeg døpt i den hellige ånd. Og det er, tror jeg, sånn som Herren vil at du skal få del i det. Og det som er viktig, det er at åndsdåpen er av nåde. Det er faktisk sånn at du blir døpt i den hellige ånd på grunn av Jesu forsoning. I Galaterbrevet, det 3. kapittel, så står det at Kristus ble en forbannelse for oss, for at Abrahams velsignelse skulle komme over folkeslagene, så vi ved troen kunne få den hellige ånd som var lovet oss. Så det er ikke sånn at når vi taler om viktigheten av å bli døpt i den hellige ånd, så er vi på et sidespor. Vi er midt i hovedsporet, fordi at det er på grunn av Jesu forsoning. Og det er en annen stor frelsesbegivenhet som også er bakgrunnen for at du kan bli døpt i den hellige ånd, og det er at Jesus er opphøyet ved Faderens høyre side i himmelen. Etter fullbrakt frelsesverk, han døde for våre synder, han ble begravet, han sto opp igjen, og så for han hjem til himmelen og satte seg ved Guds høyre side. Og på grunn av det, så kan vi bli døpt i den hellige ånd. Derfor så står det i Johannes evangeliet 7, så står det så praktfullt, jeg tror jeg må lese det, for det er ikke alle som er klar over hvor sentralt det er, men der sier Jesus, om noen tørster, så kan han komme til meg og drikke. Og det er det som skjer når du blir frelst. Så får du oppleve å ta imot det levende vann, som denne kvinnen som du leser om i Johannes 4. Og det blir i deg en kilde med vann. Men det er mere vann som du kan få på grunn av at Jesus er opphøyd ved Guds høyre side. Og derfor så sier Jesus videre i vers 38, «Den som tror på meg, fra hans indre skal det renne elver av levende vann. Dette sa han om ånden de som trodde på ham skulle få.» Og hva var det som måtte skje før det kunne bli en realitet? Jo, ånden var ennå ikke kommet, for Jesus var ennå ikke blitt herliggjort. Tenk at det er ikke noe av det du gjør. Vi tenker som så, hvis jeg ber veldig mye til Gud, så kommer den hellige ånd og fyller meg. Men det er ikke det som er basisen for det. Det var heller ikke det bønnemøtet som de første kristne hadde på øvre salen som gjorde at den hellige ånd kom.
For det var en del av Guds plan. Det som var bakgrunnen var det ene at Jesus Kristus, han hadde blitt en forbannelse så Abrahams velsignelse kunne komme. Og det andre var det at han var blitt opphøyd og herliggjort ved Guds høyre side og kunne sende den hellige ånd som Gud ville gi. Og da kom det ikke bare dråper, da kom det ikke bare en kilde inni deg, men da kommer det elver av levende vann som kan strømme ut ifra deg. Og det er av nåde. Når Peter taler om dette på pinsedag, så gjør han det klart at det som de hadde opplevet, det var en gave ifra Gud. Og hvis folket der hørte ordet nå og trodde, så ville de få den samme gave. Omvend dere, sier han i Apostelgjerningene 2, enhver av dere la seg døpe, så skal dere få den hellige ånds gave. Og han sier, løftet hører dere til, og deres barn, og alle som er langt borte. Derfor så tales det i Lukas 11 om hvor mye mer vi som vil gi barna våre gode gaver, og hvor mye mer vil ikke Gud gi den hellige ånd til dem som ber ham. Så det er en gave. Vi leser i Apostelgjerningene 8 om evangelisten Philip som kom ned til Samaria og forkynte evangeliet for dem, og de trodde han, og de så tegn og under skje, og de kom til tro på Jesus, og de lot seg døpe. Men i Jerusalem så fikk de høre om det som skjedde der i Samaria, og så var det noe som de registrerte mangla. De hadde ikke hørt at den hellige ånd hadde falt på dem. Så de sendte Peter og Johannes dit ned, og de la hendene på dem, og da kom den hellige ånd og døpte dem. De ble døpt i den hellige ånd. De begynte å tale i nye tunger. De fikk oppleve, og det var faktisk sånn at det var en gave som Peter hadde fått. En gave til å gi gaven. Og det samme var tilfellet med Paulus. Jeg leste det akkurat i dag i Apostlenes gjerninger 19. Da Paulus kommer til Efesus, så treffer han noen disipler. De var altså blitt troende. Men så stiller han dem to spørsmål. Og det ene spørsmålet er, fikk dere den hellige ånd når dere kom til troen? Og da svarer de, vi har ikke engang hørt om at det er noen hellige ånd. Men du skjønner, de levde jo etter pinsedag, så når de tok imot Jesus, så fikk de den hellige ånd. De visste bare ikke om det. Og de hadde ikke opplevd dåpen i den hellige ånd, for det er to åndsbedelser. Den ene skjer i frelsen, og så kommer dåpen i den hellige ånd, og alt er av nåde. Og da står det at Paulus stilte dem et spørsmål til. Hvilken dåp ble dere døpt med? Så når Gud spør deg, hvilken dåp er du døpt med? Det er ikke likegyldig det. Og de her, de var døpt med Johannes' dåp. Og da talte han om Jesus og dåpen i hans navn, og så døpte han dem i Jesu navn, og så la han hendene på dem, og så ble de døpt i den hellige ånd. Så når Herren vil, du skal ha hele pakka så fort som mulig. Og om det har gått en tid før du har fått det, så vit at det er av nåde. Og derfor så kalles også det som følger med å bli døpt i den hellige ånd, vet du hva det heter? Nådegaver. Det er nesten som vi sier, det er jo smør på flesk. For nåde betyr gratis. Og gaver er som regel det også. Så her er det nådegaver i flertall. Og det er rikelig av dem. Og det betyr at du får dem av nåde. Og du kan få bruke dem av nåde. Og det samme er tilfellet med helbredelse. Helbredelse er av nåde. I 1. Peters brev 2, vers 24, så står det, «Ved hans sår ble dere helbredet.» Det har med Jesus sår å gjøre. Det har med forsoningen å gjøre. Og det har alt med det å gjøre, skjønner du. Det er sånn med frelsen. Det er sånn med rettferdiggjørelsen. Det er sånn med dåpen i den hellige ånd. Og det er sånn med helbredelse. Du får ikke helbredelse på noe annet grunnlag enn det du fikk frelsen på. Nemlig det Jesus har gjort på Golgata. For han ble såret for våre overtredelser. Og straffen lå på ham for at vi skulle ha fred over hans sår. Fikk vi legedom.
Det er viktig å ha fram det. Det er viktig å forkynne nåden. Og når det gjelder dette med når jordlivet er over, så har jo Herren en himmel for oss. Vi har hørt en del om det i kveld. Det er jo sånn at for mange så er det her med å dø en tragedie. Det er ikke det for en kristen. Det innebærer at om du dør før Jesus henter menigheten, så går du rett til paradis. Det er ingen nedtur for den frelste, det er en opptur. Og hvordan kommer man til paradis? Av nåde. Den første som var med Jesus inn der, det var denne røveren på korset, som ba om en tanke, og han fikk et paradis. Han ble med til paradiset. Og i dag ligger det i den tredje himmel, og det er der alle de frelste kommer nå. De kommer ikke til dødsriket, men de kommer til paradiset, den tredje himmel. Og vet du hvorfor de kommer dit? Nåde. Og det samme er tilfellet når Jesus sendte menigheten. Hvorfor regner jeg med å bli med? Jo, jeg regner med nåden vil være nok for meg også den dagen. Derfor står det i 1. Peters brev 1 og vers 3, så står det at vi er født på nytt et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Du ser, det er det som er fundamentet, det er på grunn av nåden. Men så er det da den andre siden. Du får hva du har tro for. For hvis vi forkynner denne nåden bare, og ikke samtidig forkynner av nåde ved tro, så hører man om en hel masse herlige ting, og så får man bare oppleve deler av det. For det er sånn at vi frelses ved tro på evangeliet. Det er ikke nok at Jesus døde for våre synder på Golgata. Du må ta imot det, du må tro det. Da får du erfare det. Romerbrevet 1, vers 16 sier, for jeg skammer meg ikke over evangeliet. Det er en Guds kraft til frelse for alle som tror. For alle som tror. Og i det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro. Slik det står skrevet, den rettferdige skal leve ved tro. Derfor så sto det i teksten jeg leste, for av nåde er dere frelst ved tro. Og det samme er tilfellet når det gjelder rettferdigheten, den får vi ved troen på Jesus Kristus. Hele Romerbrevet er jo en hyllest til akkurat det her. Det tales om Guds nåde i rikelig mål, og så tales det om hvordan du ved tro kan få erfare alt sammen, og du blir rettferdig ved tro, ved å ta imot den nåden som er deg gitt. Paulus han sier til galaterne, for der var det litt, de hadde begynt å være opptatt med å gjøre lovgjerninger for å få del i velsignelsen igjen. Og da stiller Paulus dem spørsmål i Galaterbrevet 3. Han sier, svar meg på en ting. Fikk dere ånden på grunn av lovgjerninger, eller var det ved å høre og tro? Høre og tro. Du vet, vi har hatt en tradisjon i enkelte sammenhenger når det gjelder det å få mennesker inn i dåpen i den hellige ånd. At vi skal be dem igjennom, og de må be seg igjennom, og noen de blir undervist om at du må bli tømt før du kan bli fylt. Og det er veldig omstendelig, altså man hadde søkemøter, og det var så veldig mye. Og så er faktisk sannheten den at vi får ånden, vi blir åndstøpt ved tro på Guds ord og løfter. Det er ved tro du får det. Hvordan kan jeg for eksempel fungere i nådegaver? Jo, ved tro. Ved tro. Det er der det fungerer. Galaterbrevet 3:5 sier, han som gir dere ånden og som gjør under blant dere, gjør han det på grunn av lovgjerninger, eller fordi dere hører budskapet og tror. Og det samme er tilfellet med helbredelse. Helbredelsen er like ferdig som frelsen, men den kan tas imot på samme måten av nåde ved tro. I Johannes evangeliet, eller i Matteus evangeliet 8,
så leser vi en veldig sterk beretning om en som tok imot legedom, og Jesus sa, det skal bli som du trodde. Det skal skje som du tror. Og Jesus sier til Martha i Johannes 11, vers 40, han sier, sa jeg deg ikke, hvis du tror, skal du få se Guds herlighet. Du skjønner, noen sier det, jeg vil ikke tro det før jeg ser det. Og sannheten er det, du får ikke se det før du tror det. For den som tror får se. Hvis du tror får du se Guds herlighet. Vi så Guds herlighet her på torsdag. Jeg tror vi får se Guds herlighet i kveld også. Det er av nåde, men det er også noe som vi har tro for. Vi har tro for det ut ifra Guds ord. Det var så sterkt her et budskap, jeg fikk tydningen på det, og Gud sa det liksom, du må ikke tro jeg har gitt deg alle de løftene for å holde deg for narr. For at du skal gå rundt og forvente store og mektige ting som aldri blir noe av. Jeg har gitt deg mine løfter for at du skal få oppleve dem alle sammen. Det er hva Herren sier. Det skjer som du tror. I misjonsbefalingen, sånn som den er gjengitt i Markus 16, så sier Jesus, disse tegn skal følge dem som tror. Det er ikke sånn at tegnene går først, og så kommer vi etterpå. Det står ikke det at vi skal følge tegnene, men vi skal være blant dem som tror, og da vil tegnene følge oss. Og da skjer det onde ånde drives ut, vi får tale i nye tunger, vi bevares overnaturlig fra ondt, og vi får helbrede syke. Og hvordan gjør vi det? Vi gjør det ved tro. Vi fungerer i alle de gavene ved tro. Du skjønner, uten tro fungerer ingen gaver. Det er av nåde, men det fungerer ved tro. Og jeg tror Herren vil bruke deg og meg til store og mektige ting som ikke vi kan rose oss av, for det er av nåde, men samtidig så er det noe som vi opplever fordi vi har tro for det. Så det er veldig herlig med objektiv forkynnelse og forkynne nåden og stillingen i Kristus, men vi må også ha med det subjektive, hvordan vi kan få del i det, hvordan vi kan få oppleve det. Min far for eksempel, han kunne si det, han var sammen med noen, og de var så veldig oppfyret ved det de talte om, de hadde alltid Jesus. Men i erfaringen så hadde de opplevet veldig lite, og han var ikke imponert, vet du. Nei. Jeg er veldig imponert over nåden, men jeg vet at hvis jeg skal få del i det, så er det også nødvendig for meg å ta Gud på ordet, og handle på det, og da vil det skje. Og der har du balansen. Gud gir av nåde, vi tar imot ved tro. Det er en ting Herren ikke kan gjøre for deg, vet du hva det er? Å tro. Han har gjort alt ferdig, han har fullbrakt hele frelsesverket, men det er opp til deg om du vil tro. Jeg kjente når jeg gikk til møte i kveld, så har jeg denne forventningen i mitt hjerte. Hva vil du gjøre i kveld? Jeg tror Herren får store ting jeg nå fremover. Jeg tror Herren skal frelse mange. Han skal løse mange bundne. Han skal sette mange plagede i frihet. Jeg opplever at det ringer mennesker til meg. Rett før møtet her så var det en som ringte til meg fra også et sted hvor jeg har vært som forstander i Bjorbekk. Og trengte helbredelse og hørte at nå har vi bedt for mennesker som har ryggproblemer, og det hadde hun, og hun ville bli helbredet der og da. Og jeg er veldig åpen for mer av det. Og så er det det at jeg tror vi lever i den tid nå hvor bortrykkelsen av menigheten kan skje når som helst. Og der er det også en del usunn forkynnelse, vet du. For det at man sier at det er ikke nok at du er frelst. Det er ikke sikkert du blir med når Jesus sendte menigheten bare for du er frelst.
Du skjønner, du må være veldig langt fremme i helliggjørelsen på alle mulige måter. Man snakker om at det ikke nok å ha lampa, du må ha olje. Og det ikke nok å ha olje, du må ha en kanne med olje. Det noen veldige greier du må ha for å kunne være rede når brudgommen kommer. Vet du hva billetten til himmelen Jesu blod. I det øyeblikket du har tatt imot han som din frelser, så du klar om bortrykkelsen skjer, så blir du med. Det helt utelukket at du blir igjen. Amen. Derfor så står det i Guds ord et herlig vers som jeg skal lese til slutt. Det står i 1. Peters brev. Og det står, ja, det står noe mer. Det står, vet du hvordan jeg har tro for å oppleve dette med Jesu gjenkomst? Sånn som Enoch. Og vet du hva det var med Enoch? Han var den sjuende fra Adam. Han levde før vannflommen. Og så fikk han møte Herren når han var 65 år, og så vandret han med Herren i 300 år. Og så nærmet det seg vannflommen skulle komme, syndefloden, som et bilde på den store trengsel og den tid som kommer når menigheten er hentet hjem. Vet du hva Enoch fikk oppleve? Han flyttet før vannflommen. Og vet du hvorfor? Ikke fordi at han var sånn en fenomenal til å hoppe, så han greide å hoppe helt inn i himmelen. Neida, han ble bortrykket. Det et fint uttrykk, vet du. Han ble vekk. Ja, ja, ble han. Og de leita til og med etter den, men de fant den ikke, vet du, for de leita for lavt. Hvem var det som hadde bortrykket han? Det var Herren. De hadde vandret sammen, og så sa Herren, vil du bli med meg hjem? Og Enoch sa, ja. For Gud visste hva som ville komme over jorda da. Noah og de blir bevart igjennom flommen, og et bilde på Israel gjennom trengselen. Men Enoch et bilde på menigheten. Og vet du hva det står om Enoch? I vers 5. I tro ble Enoch rykket bort uten å dø. I tro. Så han hadde tro for det. Herren sa det at du kan bli med meg hjem hvis du vil. Ja, det har jeg tro for, sa Enoch. Og i tro ble han rykket bort uten å dø. Ingen så ham mer, for Gud hadde tatt ham til seg. Og før han ble rykket bort, fikk han det vitnesbyrd at han var til glede for Gud. Vet du hvem som til glede for Gud? Det de som tror at han til. Og at han lønner dem som søker ham. Det de som står på nådens grunn, på Golgatas grunn, er jeg rede hver stund. Og det blir siste reisen jeg gjør. Tenk å være reiseklar. Enten jeg dør, så går jeg til paradiset. Skulle jeg oppleve bortrykkelsen? Ja vel, så blir jeg ved tro rykket opp i skyen og får møte Herren. Og det skjer så fort. Og det blir ikke, jeg blir ikke alene. Amen. Vet du hva Gud vil? Han vil at den dagen bortrykkelsen skjer, om den skulle skje mens vi lever, så var alle som her med. Amen. Det hva Gud vil. Og det hva vi har tro for. Vi har tro for at det lokale skal tømmes for ufrelste, sånn at alle klar den dagen som signalet kommer. Og det blir av nåde. Derfor så står det at, og jeg skal avslutte med det, 1. Peter 1, og det står, og det jo så fint at du kan ha det her nå, vet du. 1. Peter 1, 13. Må du høre hva det står. Spenn derfor belte om livet. Vær våkne, berett i tanke og sinn. Sett håpet fullt og fast til den nåde dere skal få når Jesus Kristus åpenbarer seg. Det en nåde å få når Jesus åpenbarer seg, og du kan fullt og helt sette din tro på det, og da blir du så ettertrykkelig med når Jesus henter sine. Du skal ikke fly ut og leite etter de andre, du. Du blir med, vet du. Har du gjort deg fortjent til det? Nei, nei. Men Jesus har gjort det. Oss fortjent til det. Billetten Jesu blod. Og jeg har billetten. Jeg klar. Amen. Og det kan du også få være av nåde ved tro. Derfor kan du oppleve ting i kveld. Som vi har hørt forkynt her.
vitnesbyrdet. Du kan få erfare det av nåde ved tro. Far, jeg takker deg for ditt ord. Priser deg for evangeliet. Takk for det er dette nådens evangelium som vi forkynner. Og så forkynner vi ditt ord og dine løfter, så troen skapes i hjertene. Og så kan vi praktisere den. Vi kan rekke vår tro sånn fram. Og vi kan få berøre det Guds lam. Og så får vi merke, han er her. Jeg priser deg. Takk for det er nåde nok for oss alle som er her i kveld. Takk for det er nåde for alle som skal se dette møtet senere på YouTube. Det er nåde til å bli frelst. Det er nåde til å bli rettferdiggjort. Det er nåde til å bli helbreda. Det er nåde til å bli døpt i den hellige ånd. Og det er nåde til å bli reiseklar, så vi kan møte deg, Jesus, på skyen. Priser deg for denne nåde, og vi griper det i tro. Vi griper det i tro. Vi rekker tro sånn fram, og vi kan få røre ved deg. Jeg priser deg for det i Jesu navn. Amen. Det er en grunn som du kan få bygge på, som du kan la alt det du har tro for å oppleve, ha grunnen på, og det er hva min nåde er for deg. For min nåde er åpenbart, sier Gud, i Jesus Kristus. Nåden og sannheten kommer han. Det er når du ser på han at du kan få tro for at dine synder er tilgitt. Ikke bare skal bli det, men de er allerede det. Du kan bli rettferdig innenfor meg, sier Gud. Jeg som vet alt om deg, kan slette hele ditt synderegister ut, uten at du har gjort deg det minste fortjent til det. Det er min nåde. Det som er viktig, det er ikke at du er en stor person som har noe å rose deg av, for det er du ikke, og det har du ikke. Men du har en stor Jesus som har gjort alt ferdig, og som du kan tro på, og du kan få oppleve kraften i evangeliet. Det er det jeg ønsker, sier Gud. Det er at du tar meg på ordet. Det er at du går ut på mine løfter. At du rekker troshånda di fram, så jeg kan få fylle den med gaver og velsignelser ifra himmelen. Og alt er ferdig, alt er betalt, og det gjelder for deg. Det er ingenting som mangler i det som min sønn Jesus Kristus har gjort. Det var derfor han kunne si fullbrakt. Da var synden sonet. Da var gjelden betalt. Da var djevelen beseiret. Da var sykdommen beseiret. Da var døden beseiret. Han triumferte. Og du kan få del i denne nåde, sier Herren. Den er tilgjengelig for deg. Det er bare at du tar imot ordet mitt og tror meg. Og at du handler på det, så skal du få oppleve hvordan jeg møter deg, sier Gud. Du må ikke be om unnskyldning for noe som helst, men du må være frimodig. Og du må stå på mitt ord, og du må regne med at det Jesus gjorde, det gjelder deg. Og da skal du få oppleve at det blir kilder og elver av levende vann i ditt liv. Du skal få være med å gi det til andre, sier Gud. Det skal komme så mye nåde over deg, at andre skal få dele den igjennom deg. Amen. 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 La tu si kindiberia san i brojni radurja ja vosta kantoj. Du er av dem som har bedt i lang tid for at dine skal bli frelst. Du har hatt det som en bønnebyrde over deg, ikke bare i dager og måneder, men i år. Og nå er tiden, sier Gud, da jeg vil svare på bønner. Da jeg vil oppfylle mine løfter. Da det at du tror på meg skal ikke bare være til frelse for deg, men for hele ditt hus.
Hele din familie er inkludert i forsoningsverket, og du kan få tro det, sier Gud. Du vet hvor stort det var da du fikk ta imot frelsen. Og du vet at det var av nåde. Du vet at det var noe du ikke hadde gjort deg fortjent til. Det er på samme måten med de du ber for. De du har nød for. Nå må du slutte å sørge, sier Herren. Nå må du begynne å glede deg på forhånd, for det er svar underveis. Det er mennesker i din nærhet som nå kommer til å oppleve at min hellige ånd vil komme til over dem, og de må rope til meg. De vil ikke få fred hverken dag eller natt før de har blitt frelst, og det er fordi at jeg er en Gud som hører bønn. Det er så mange negative tegn i tiden som du kan få være opptatt med. Men hvorfor ikke ha blikket festet på hva jeg har sagt, at jeg i de siste dager skal utøse min ånd over alle mennesker? Det betyr at de du ber for, min hellige ånd er over dem. Det betyr at de du har nød for, de kan få oppleve frelsen, for den hellige ånd vil levendegjøre det ordet som er blitt forkynt for dem, og de bønnene du har bedt for dem vil resultere i at min hellige ånd vil komme til dem og møte dem, og de vil bli frelst. Vær frimodig, sier Herren. Det blir en mektig innhøstning av bønnebarn før jeg henter min menighet hjem. Og du skal ikke bare få flytte hjem på grunn av Jesu blod, men du skal få ha hele din familie med deg. Amen. Amen.